Jeg liker veldig godt at jeg får lov å jobbe med utvikling i min region. Jeg får jobbe med en industri som er i stor transformasjon og utvikling. Og jeg får lov å selge det til det europeiske markedet og trekke interessen hitover, så vi kan vise hva vi er best på. Jeg jobber som EU-rådgiver i GCE Norde sin klyngeadministrasjon, hvor mine arbeidsoppgaver er prosjektutvikling, nettverksbygging, med hovedmål om å ende opp i samarbeidsprosjekter i det europeiske virkemiddelapparatet. Jeg er EU-nerd, og har vært alltid, og har sett behov for den kompetansen i min region. Så når denne jobben plutselig kom, så var jeg helt sikker på at jeg skulle bli. Jeg søkte på jobben, og før jeg gikk inn til intervju, så hadde jeg bestemt meg for at den jobben er min. Gjennom utdanningen min ved UiA så har jeg fått lov å dyrke EU-interessen min. Både med sommerskolen, hvor de internasjonale studentene kom til oss, og praksisopphold i Brussel var helt avgjørende. Til de som er nysgjerrige på samfunnsvitenskapelige fag, velg det. Det er behov for det. Som samfunnsviter så kan du bringe noe nytt til all industri, alle bedrifter, fordi du har et overordnet fokus og ser noen sammenhenger ikke alle andre ser.